Yes. Episode 1. Jeg burde pugge litt tidlig. Men nå. Jeg er litt skeptisk. Hva er det? Ok. Og du da? Ok. Og du? Den funker. Ok. Ja. Warning, warning. Ja, jeg får skjønne det. Hæ? Air bladder? Silikongummi. Wow. Der så må det være noe. Ikke der borte. Nei, nå er den jo borte alt nesten. Se meg, er det skyer, vet du. Men der så er det noe stort nå. Samme som her, sånn. Er det sommerfugl, eller? Nei, ok. Hvordan var det? Ok. Ingen av dem. Ok. Hva var det inne i den veien? Kun en av deg. Flare. Vann. Ja. Første hjelp. Hva var det jeg tenkte på? Ja. Hva var det? Ok. Ja. Ok. Jeg skal gjøre det. Jeg liker det ikke, men jeg skal gjøre det. Ingen av dem. Så søtt da. Ok. Aller først, luft.
Så kom det seg ned. Åh, det var nesten. Men. Er den glatt eller noe? Åh, det var en... Åh. Vet du navnet? Men, kom igjen. De er så små og sleipe, altså. Ok. 10 sekunder igjen. Er de skumle, egentlig? Eller farlig, heter det. Mm. Der skjønner jeg. Det var neste. Jeg er på vei. Er det noe her sånn? Silikongummi? Var det jeg skulle ha tak i? Oksygen. Ja, ja, ja. 45. Component of all powered equipment. Thing. Your probability of survival has just increased by 11%. Ha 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 ha. Morsom. Holder på. Eller, underveis. Ikke deg. Nå blir det svart for meg. Ja, har finnet i titanium. Nå da.
Men hva kan disse være til, da? Oi. Ja. Ja. Kobbermalm. Det er den starter med, ja. Ah! Led, nei, ah. Det stemmer deg. Jeg drukna jo. Da mistet jeg jo led. Men jeg skjønner ikke silikongummi. Hvordan ser den ut? Nei. Si det. Jeg finner nok ut av det. Men. Oxygen. Ja, vem. Jeg burde kanskje ikke ha plukket opp alt mulig jeg går over. Åh. Ikke helt klar for sånt nå. Hva skal jeg alltid med alt det? Det er sånn er det. Ok. Ikke der sånn, men... Ah! Mm. Var det noe sånt nå? Og så var det... Ja. Yeah.
Ok. Nei. Skjønner fortsatt ikke den. Sånn fisk som baka? Og så eksploderer den. Nei. Ok. Glass. Si meg. Kan jeg bygge skanner nå? Ja. The handheld spectroscope scanner can be used to synthesize blueprints from salvaged technology and to record alien biological data. Flattish. Awesome, awesome time. Oxygen. Oxygen.